Hei, velkommen til TCL Tutorial. La oss bruke litt tid på å bli kjent med fjernkontrollen. Har du noensinne undret på hvordan det er å ha den perfekte fjernkontrollen? TCL har svaret. TCL RC802V er en kombinasjon av enkelhet og funksjonalitet. Den er liten, smidig og utrolig enkel å anvende. Takk for at du fulgte med. Om du vil ha mer informasjon, besøk oss på tcl.com.